jeg da, som 49 nå, føler på en måte at selv om jeg personlig føler meg faktisk på høyden, jeg har aldri vært så modig som jeg nå, jeg har aldri følt meg så sikker på det jeg gjør. Jeg synes ikke stemmen min, eller jeg er liksom plagsomt eldet da. Men jeg opplever at at man er liksom på vei ned allerede. Man på, altså i miljøet, hva skal vi bruke en kvinne i min alder til liksom? Mens gutter, de får lov å holde på mer. Det er mer interessant tydeligvis da å ha en mann på min alder. Jeg vet ikke om denne damen er misforstått eller om hun er frigjort eller hva vi er med disse kroppslige sakene her. Jeg tror faktisk det er i hvert fall nesten litt tabu, både med de hengepuppene og hår på musa, på denne måten. Så det er jo litt gøy faktisk å stille opp i det da. Noen sier at den mannlige stemmen holder seg bedre, det kan hende. Men jeg tror også det har noe med idealer å gjøre, altså at at det liksom, ja ok, kanskje det mannlige på en måte stemmeorganet ofte kanskje er litt grovere og dermed tåler litt mer slark enn de kanskje litt mer finsligere kvinnenes stemmen, at du hører modenhet, alder, slitasje kanskje litt fortere på en måte. Men jeg stiller også spørsmåltegn om ikke det også, i hvert fall modenhet, kan være en kvalitet. Og jeg tror man er litt for allergisk mot den modne kvinnestemmen som ikke låter som en engel og prinsesse lenger. Så det er for meg et poeng nå å utforske mer, også nesten litt sånn politisk sett.